kommuneoverlege og smittevernlege Ellen B. Pedersen. Nå går vi inn i en ny fase. Samfunnet skal gradvis åpnes. Kan du si litt om dette? Ja, fra uken som kommer så starter vi nå med å åpne barnehagene. Ikke absolutt for fullt med en gang, men tirsdagen da er barnehagene klar til å ta imot unger. Og det ser vi veldig frem til. Og det regner jeg med at både unger og foreldre også ser frem til. Ja, hva gjør barnehagene i forhold til klargjøringen? Det jobbes for fullt nå med de nye smittevernforskriftene som er kommet sentralt fra, og med tilpasninger til Øksnes samfunnet sine behov og muligheter når det gjelder barnehagene. De er veldig godt i gang, gjør et kjempegodt arbeid. Vi samarbeider tett, sånn at smittevernet skal ivaretas. Godt å høre. Er dette trygt for barn og familiene og de ansatte? Ja, det regner vi absolutt med. Jeg er stolt av en kjempedyktig gjeng med barnehageledere og ansatte. Og det har vært jobbet nå siden den nye åpningsmuligheten kom. De er godt forberedt. De har et veldig godt samarbeid med renhold, som hos oss styres under teknisk. For renholdet er jo en viktig del av det å komme godt i gang og sikre mindre smitte. Det er laget tydelige retningslinjer og oppskrifter for renholderne, og både renholderne og barnehageansatte er på opplæring for å ivareta smittevernet absolutt til punkt og prikke. Det var godt å høre. Da retter jeg en stor takk til vår kommuneoverlege og smittevernlege Ellen. Vi kommer tilbake. Jeg har bare lyst til å si en liten ting til slutt, og det gjelder bekymringen. Vi vet jo at noen er bekymret. Både av foreldre og ansatte i barnehagene og familiemedlemmer for øvrig, om dette er trygt nok. For det første så er det sånn at når det gjelder smitte blant barn, koronasmitte, så er det lite smitterisiko. Og barn som har blitt smittet blir veldig sjelden syk. Og det er det viktigste at vi skal være trygge på. Den norske barnelegeforeningen har gått ut med klare anbefalinger om at nesten 100% av barn kan gå i barnehage fordi at det er så lite risiko for barnene. Og det er egentlig det aller viktigste signalet. Og når det gjelder andre i familiene som kan ha dårlig motstandsevne eller har sykdommer som de er redd for, så er dette også nesten ingen grunn til å bekymre seg for. Det er noen ytterst få i Øksnes-samfunnet som må holde seg unna barnehager på grunn av dette. Så velkommen i barnehagene til uken! Takk.